Takk skal du ha, Camilla. Fantastisk hyggelig å være her. Utrolig konferanse. Det startet med det kulturelle innslaget i begynnelsen i dag, med, synes det avsluttet med Just an Ordinary Day. Dette ikke noen ordinary day, dette en extraordinary day. Å se så mange komme til denne konferansen fantastisk. Utrolig bra. Så skal jeg få lov til å snakke om hvorfor vi trenger en kostreform. Og da skal jeg bare forsøke denne her. Og det vi vet, det at befolkningen den blir sykere og sykere. For eksempel så 1 million nordmenn har enten da diabetes eller prediabetes. Det ikke rent lite når vi kun 5 millioner. 1 million nordmenn har høyt blodtrykk. 450 000 har hjerte- og karsykdom. 400 000 har eller har hatt astma, og 370 000 har kols, som jo beslektet, så her en overlapp. 300 000 har reumatisk sykdom. 250 000 lever med en kreftdiagnose. Og hvert år så er det 30 000 som får kreft, og 11 000 dør hvert år av kreft. 70 000 har demens, og antallet forventes å øke til 160 000 innen 2050. Ikke forsøk å legge det sammen. Det blir ikke noe kjekt. Dessuten, befolkningen blir tyngre og tyngre. Når det gjelder menn over 20 år, så er det slik at 58,4% er overvektige, altså godt over halvparten. 47,3% av kvinnene over 20 år er overvektige. Det er cirka halvparten det også. Og disse tallene er fra en studie som ble publisert i mai 2014, og heter The Global Burden of Disease Study, fra 2013. Tallene er basert på innsamlet fra 2013. Og ikke nok med de antall overvektige. Det er også, hvis du da går og ser på de som har fedme, som da er en kroppsmasseindeks over 30, og da i enda økende grad forbundet med sykdom, så er det slik at 19,1% av menn over 20 år har fedme, 18% av kvinner. Og denne studien er da gjort i 188 land. Og de har fulgt da data over 33 år. Og de sier at i de siste 33 år har vekten bare gått én vei oppover. I alle de 188 land som er inkludert i analysen. Det er tunge tall. Så vi blir sykere og fetere. Blir vi det fordi vi har fulgt myndighetenes råd? Eller kanskje fordi vi faktisk har fulgt myndighetenes råd? For dette er jo egentlig det store spørsmålet. Hvorfor går det så galt? Når det gjelder norske helsekostnader, så har OECD... De har gjort en studie over norske helsekostnader. Og det eneste land som slår oss på helsekostnader, totale helseutgifter per innbygger, og da er dette fra 2009, og det er målt i kjøpekraftjustert US dollar. Og det er bare US dollar, for å si det sånn. Det er USA som slår oss. Ellers er vi det land innenfor OECD-området som bruker mest penger på helse. Hvis vi nå går til statsbudsjettet for inneværende år, 2015, og sammenligner det med utviklingen fra 2014, så er det slik at da har jeg tatt den blå delen her, det er sykepenger, arbeidsavklaringspenger og uførepensjon. Det har økt med 11,4% fra 2014 til 2015. Og
Helse- og omsorgsdepartementet sitt budsjett har økt med 10,6% fra 2014 til 2015. Og det klart at politikerne de kappes om å bruke mest mulig penger på helse. De har jo ikke andre løsninger. Det hvem som bruker mest penger på helse som da egentlig, det er det som et mål på politisk suksess innenfor området. Hvis du også ser på da, hvor stor andel av statsbudsjettet for 2015 som er knyttet til helse- og omsorgsdepartementet, da 15%, og til da stønad for sykepenger, arbeidsavklaring og uførhet, 13%. Og da har jeg ikke tatt med alderspensjoner, ikke sant? Dette er bare det som er rent knyttet til det man kan kalle sykdom. Så det vi er på godt over 25%. Det var på 27,05% i 2014, og altså det har økt i andel av statsbudsjettet til 28,09% på 2015. Mer enn 1%. Hvis dere da tenker dere utviklingen videre, så hvis andelen av kostnader til sykdom øker like mye hvert år, vil 50% av kostnadene på statsbudsjettet gå til sykdom om 20 år. Så spørsmålet er jo om det er det store problemet i Norge i dag, er at vi må greie oss uten oljeinntektene. Kanskje vi kan gjøre ganske mye annet for å bedre vår situasjon i Norge. Vi tror ikke vi kan stole bare på at vi skal være ny innovative. Jeg tror faktisk at vi må bli friskere også. Så er jo også da videre spørsmålet, kan vi ha spist oss fete og syke fordi vi har fulgt våre myndigheters råd? Hva har våre myndigheter sagt? I 50 år har vi fått høre at vi må spise mindre fett. Energiinntaket fra fett måtte reduseres fra 40% til under 30% for å redusere hjertesykdom og vektøkning. Rådet er nå endret til stillhet. Nå er det helt greit å spise opp til 40%. Men kanskje hadde det vært greit å spise enda litt mer fett. Men det er en annen side av saken. I kostrådene fra 2014 advares det mot å spise lite fett. Og det er interessant. Det frarådes at fettinntaket begrenses til under 25%. Så de som da har kommet i skade for når de ville spise under 30%, kom i skade for å spise under 25%. De kan ha hatt et problem. Fordi et kosthold med meget lavt fettinnhold kan redusere nivået av HDL-kolesterol, øke triglyceridnivået og forverre glukosetoleransen hos dem som er følsomme for dette. Og dette er et direkte sitat. Hva var det Annika snakket om her i sted? Hun snakket om metabolsk syndrom. Og hva er det som er metabolsk syndrom for noen ting? Det er høye verdier på triglycerider, som er fett som omdannes i leveren fra karbohydrater, i prinsipp. Det er lave verdier av det gode kolesterolet, HDL, og det er en forstyrrelse i glukose, altså i omsetningen av blodsukker, av sukker, hvor man da enten har høye blodsukkerverdier eller får et høyt insulinnivå. Dette er metabolsk syndrom, og det er knyttet til. Og dette er egentlig da en beskrivelse av metabolsk syndrom, ikke sant? Som henger sammen med fedme, diabetes og hjertesykdom. Men hvilke kostanbefalinger er det disse vanligvis har fått? Hva tror dere? Hvis du er overvektig, hvilke anbefalinger har du fått da? Om å spise mye fett? Nei, du har fått beskjed om å spise lite fett og mye karbohydrater. Og kan da altså komme til skade for å gjøre akkurat nettopp dette, komme under 25%. Er dere med? Så hvorfor skaper jo da dette et problem? Jeg har sagt at dette er knyttet til insulinresistens. Og ved insulinresistens, da virker insulin dårlig. Hva gjør kroppen da? For å svare på det at når insulinet virker dårlig, så øker kroppen insulinnivået. Er dere med på det?
Og nå har jeg tegnet her en normal fettcelle. Og her ser dere to mekanismer. Dette en mekanisme her. Skal vi se. Kan jeg bruke denne? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror jeg skal bruke denne. Det dere ser her, der vi en mekanisme som henter inn fett fra blodbanen til fettcellen. Det et enzym som heter lipoprotein lipase. Og så har vi et enzym som også gjør at i en normal fettcelle så greier vi fint å hente ut fett. Akkurat sånn som Ken Halstensen snakket om, ikke sant? Det å kunne bruke fettet. Og det å kunne hente ut fett fra fettcellene og kunne bruke det til energi, det jo fantastisk. Og vi har en mekanisme som gjør at vi kan hente ut fra fettcellene. Hormonsensitiv lipase heter den. Og det som begge disse to følsomme for insulin. Og hva skjer når insulin blir høyt? Her har jeg tegnet en fettcelle ved insulinresistens og når vi har høyt insulinnivå. Det som da skjer, det at alt fett som kommer forbi blodbanen, det bare raser rett inn i fettcellen. Det blir sugd omtrent inn i fettcellen. For lipoproteinlipase, som den blå her, den bare sørger for, den blir aktivert av insulin. En høyt insulinnivå sørger for at den står og henter inn i fettcellen. Men hva skjer med den mekanismen som skal gjøre at vi kan hente ut fettet fra fettcellene? Den også følsom for insulin, men den blir hemmet av insulin. Så et høyt insulinnivå, det gjør at vi låser inne fettet i fettcellene. Smart. Så jeg skal gå videre på, da kan vi ha spist oss fete og syke fordi vi har fulgt våre myndigheters råd. Og hva presterer våre myndigheter å skrive i januar 2015 i utviklingen i norsk kosthold for 2014? For å redusere inntaket av mettede fettsyrer, legg merke til det, for å mettede fettsyrer, det viktig å bytte fra fete til magre varianter av meieri- og kjøttvarer. Ja, men hva er det man gjør da? Da blir det jo ikke bare mindre mettet fett, det blir også mindre fett. Så de mener kanskje det samme som de mente før likevel da. Men hva så med mettet fett? Mettet fett farlig? Det nå, det kommer stadig flere samleanalyser som viser at det ikke noen sammenheng mellom inntak av mettet fett og hjerte- og karsykdommer. De siste årene har det kommet den ene analysen etter den andre. Og til og med, dette har til og med gjort at Time Magazine hadde en stor smørklatt på sin forside og skrev med overskriften Eat Butter. At det man har sagt tidligere ikke har holdt. Nye analyser viser at mettet fett har ingen sammenheng med hjerte- og karsykdommer. Og det egentlig også litt morsomt at det kom en ny studie fra Bergen som ble publisert nå i januar i år, hvor man da viser at det ingen sammenheng mellom inntak av mettet fett og nye hendelser av hjertesykdom eller død hos pasienter med kjent hjertesykdom. Tendensen var faktisk slik at det var lavere forekomst av nye hendelser hos de som spiste mest mettet fett. Men den er ikke statistisk signifikant, de har ikke et stort nok materiale. Men tendensen var slik. Akkurat motsatt av det man skulle tro. Eller, ikke hva jeg skulle tro, men hva vi har fått høre. Så hva med å bytte ut mettet fett med flerumettet fett? For i 2013 så kom en analyse som var en reanalyse av en gammel studie som var fra Sydney, The Sydney Diet Heart Study, og en såkalt oppdatert meta-analyse, det er en samleanalyse.
Den analysen egentlig veldig interessant. Fordi at der hadde man da byttet ut, man hadde gitt fler umettet fett I form av linolsyre, altså som en omega-6-fettsyre, for å redusere kolesterolnivået, fordi man forventet at da skulle en også redusere forekomsten av hjertekarsykdom. Ikke sant? Du bytter ut mettet fett med flerumettet fett, fordi det skal redusere kolesterolnivået, og da ergo skulle det da redusere forekomst av hjertekarsykdom. Det denne studien derimot viste, var at her har vi intervensjonsgruppen I den blå her, og det dere ser at forekomsten av død, uansett årsak, var høyere I de som byttet til den flerumettede fettsyren. De fikk høyere forekomst av død. De var flere som døde. Det var også flere som døde av hjertekarsykdom. Det var altså øket dødelighet med 62% og øket dødelighet av hjertekarsykdom med 74%. Det ikke småtte de. Det høye tall egentlig. Og dette var da de ble fulgt da over 5 år. Og det overraskende her jo at det viste at de fikk lavere kolesterolverdier, men samtidig da 74% høyere dødelighet av hjertesykdom. Mange sier at ja, denne gamle studien her, de fikk jo da mer transfett. Men de som har gjort analysen her sier at nei, de fikk ikke mer transfett. Fordi at hvis du hadde fått mer transfett, så vil jo forventningen være at du fikk et høyere kolesterolnivå. For det vår erfaring med transfett øker kolesterolnivået. Så de ganske sikre på at det de fikk, det var mer omega-6-fettsyrer. Og det de også ser på, de gjorde en samleanalyse av flere studier som hadde da mer av linolsyre, og viser at tendensen at når de ser på disse studiene samlet sett, så tendensen at de øker risikoen for hjertekarsykdom. Så det kanskje ikke så greit at det å gi mer flerumettet fett som reduserer kolesterolnivået nødvendigvis gunstig for hjertekarsykdom. Og dette her det også andre som sier. På Institutt for idrett og ernæring I København så var dette et oppslag fra professorene av instituttleder professor Arne Astrup og ledende overlege doktor med Sten Stender og professor emeritus Jørn Dyrberg om at alt fettstoff ikke like fett. Og konklusjonen deres her, samlet sett peker den nyeste forskning på at en utskiftning av mettet fett med flerumettet fett av omega-6-typen kan øke forekomsten av hjerte- og karsykdom og død. Liksom at det mistanke om at et øket inntak av omega-6 flerumettet fett kan føre til øket forekomst av brystkreft. Så det var å bytte ut mettet fett med flerumettet fett. Det kanskje ikke så lurt. Skal vi se? Jo, nå skal vi på den. Så hva så med høyt blodsukker? Det klart at når vi blir anbefalt å spise mye karbohydrater, hva skjer da med blodsukkeret vårt I realiteten? Vi får jo et høyere blodsukker. Denne kurven viser at her, glycated hemoglobin, det uttrykk for langtidsblodsukker. Det langtidsblodsukker, HbA1c, for de som kjenner til det. Og det et uttrykk for gjennomsnittsblodsukkeret vårt over 2-3 måneder. Og det man ser her da en risikoskår, og her har man valgt å si at 5,5 en nivå, så de sammenligner med det. Men det man ser det at risikoen øker med økende
gjennomsnittsblodsukker. Og dette innenfor rammen av det som det normale. Altså 6,5 i HbA1c, der går grensen for, for diabetes. Så dette innenfor normalområdet, innenfor det som ikke-diabetisk område. Selv der øker altså dobles. Hvis du går fra det laveste punktet her opp hit, så det en dobling av risikoen for hjertekarsykdom. Så pass på blodsukkeret. Og hva så med økende fastende blodsukker? Dette en kurve som viser sammenhengen mellom fastende blodsukker, som dere ser her, og risikoen for koronar hjertesykdom. Det koronar hjertesykdom, det kransarteriesykdom. Det dere da ser her, det at jo høyere blodsukkeret kommer, jo større blir risikoen. Fastende blodsukker på over 7 egentlig diabetes, per definisjon. Og den røde her en kjent diabetes. Kjent diabetes gir 2 ganger risikoen sånn i snitt for hjertekarsykdom. Den dobler risikoen for hjertekarsykdom. Og det altså ikke fordi de har så mye høyere kolesterol i blodet. Det fordi de har så mye høyere sukker i blodet. Sukker skaper betennelse. Enkelt og greit. Og da kommer vi til spørsmålet. Hva anbefales våre diabetikere å spise? Ja, hva tror dere? Våre myndigheter anbefaler personer med diabetes og prediabetes å spise opp til 60% av energien som karbohydrater. Jeg hadde i denne uken så hadde jeg en diabetiker på kontoret mitt som var ny pasient hos meg. Og jeg spør hva slags kostråd hun har fått. Og hun sier uoppfordret. Jeg har blitt anbefalt å spise opp til 60% av energien som karbohydrater. Som sukker. For meg det jo helt meningsløst at de som har sukkersyke, og som nettopp har et problem med sukker, skal anbefales et høyt inntak av sukker. Når det i tillegg øker risikoen. Når vi vet at komplikasjoner knyttet til høyt blodsukker. Vi vet også at diabetes, inklusive komplikasjoner, koster trolig samfunnet 9-10 milliarder kroner per år, ifølge Diabetesforbundet. Og da bare pengene, for ikke å snakke om lidelsene. Så hva med inntak av tilsatt sukker? Dette bildet fra, jeg skal ikke si hvor butikken her, men dette en helt vanlig rekke før du kommer til kassen. 10 meter med sjokolade og drops. Hvordan tror du en stakkars sukkeravhengig har det på veien når vi stående i kø langs den kassen der? Det jo omtrent som å sette frem heroin for en heroinist. Og gjennomsnittsnormannen spiser 28 kilo tilsatt sukker per år. 13% av energien vår kommer fra tilsatt sukker. Og disse tallene her, det ikke det som har funnet på. De står i utviklingen i Norsk Kosthold 2014 fra Helsedirektoratet. Vi spiser 11 kilo sjokolade og drops per år i snitt. Og jeg spiser ganske lite, så jeg regner med at det kanskje noen andre som spiser mer. Og konsumet av sjokolade og drops har økt 50% fra 2000 til 2012. Og det burde bekymre. Og det store spørsmålet hvorfor gjøres det ikke noe for å begrense tilgangen av tilsatt sukker? Vår helseminister har samlet en næringslivsgruppe innenfor matområdet med Stein Erik Hagen i spissen. Og de skal ha tatt for seg salt. De har tatt for seg salt og hvordan redusere salt i matvanene.
Og det neste de nå skal se på, det fett. For det bekymrer dem. Det som overrasker meg, at det eneste som alle innenfor kostområdet enige om, nemlig tilsatt sukker, at det bør ned. Det forventer. Det noe man virkelig kunne gjøre noe med, så var det å begrense tilgangen for tilsatt sukker. Hvorfor må det stå 10 meter med sånne rekk før du kommer til kassen? Kunne ikke de gjort akkurat det samme som det du gjør med tobakk, alkohol? Kanskje man burde opprette egne sukkermonopol? Eller lage en egen sånn inngjæring i butikken, hvor du må gå inn, kanskje få nøkkel, til å gå inn. Andre vil tenke avgifter, men jeg tror nesten tilgjengelighet det viktigste. Hvordan gjør at man blir litt mindre eksponert for det? Lider vi av myndighetspåført sykdom? Våre myndigheter har anbefalt oss, og anbefaler oss fortsatt, et høyt innhold av stivelsesrike matvarer som brytes ned til sukker. Rådene en katastrofe for diabetikere og de med prediabetes. Intet mindre. Rådene påfører befolkningen overvekt og fedme. Rådene har påført befolkningen økt risiko for hjertesykdom. Rådene gir økt forekomst av betennelsessykdommer. Karbohydrater stimulerer betennelse. Jeg kan ikke gå inn på det nå. Så enkelt og greit. Ja, vi lider av myndighetspåført sykdom. Det kanskje litt sterkt å si det, men jeg mener vi faktisk gjør det. Så vi trenger en kostreform, enkelt og greit. Og vi trenger kostreform for bedre helse. Og det derfor jeg står her. Og kostreform for bedre helse, hvem vi? Det en forening som ble stiftet i 2007. Og vår visjon vi skal gjøre Norge friskere. Foreningen en uavhengig helsepolitisk organisasjon med formål å fremme kostråd og informasjon om kostens store helsebetydning med basis i oppdaterte forskningsresultater og erfaringer. Foreningen skal aktivt arbeide for å fremme et kosthold med stor andel ferske naturlige råvarer, med færrest mulig tilsetningsstoffer og begrenset innhold av karbohydrater. Foreningen vektlegger menneskets individuelle behov ut fra alder, helsetilstand og andre fysiologiske forskjeller. Alle må ikke like lavt ned på karbohydrater. Og som Sofie har vært inne på i forhold til matintoleranse, der individuelle forskjeller som vi må ta hensyn til. Ja, vi trenger en kostreform, og vi trenger kostreform for bedre helse. Og vi trenger at dere melder dere inn i kostreform for bedre helse. Vi trenger flere medlemmer dersom vi skal kunne forandre våre kostråd, dersom vi skal kunne skape et friskere Norge. Takk for meg.